Radioresepsjonen, det er Tore. Hei, ja, Tore Manga. Jeg skal som telefonere deg da. Hei, Peter. Jeg ikke helt i form til å drive og gjette det nå. Peter? Hvem det? Peter Pan, kanskje? Den versle gutten som ikke vil bli voksen? Nei, det ikke Peter Pan med panfløyte og de kvasse ørene som ringer deg. Hei, Peter Childcock. Ringer du meg for å pushe reklameartikler på oss her i Petre, så vi atter en gang ikke interessert i dine tjenester. Hei, ja, Toremannsagen. Du. Det er Peter og Madia Childcock som telefonerer deg, Toremann, ja. Det hadde du vel aldri gitt deg, Toremann? Nei vel? Jeg liker å tulle telefoner innimellom, sånn at kundene kan få seg en real latter innimellom også. Kort om Childcock Merchandising. Childcock Merchandising ble startet opp av meg, Peter og Madia Childcock, i det herrens år 1999. Jeg startet denne vidunderlige businessen sammen med min gode og sorte sudanske følgeskompanjong, Louis Samson, fra den sudanske slettemarken. Childcock Merch leverer høykvalitetsreklameartikler til en rekke fornøyde kunder, som til eksempel Statoil og Hydro, Dagbladet Søndag, Denver høykvalitetsbrunevare, erotikkmessa for overvektige Larvik, Heavy Duty Copulation and Fat Gangbang Festival, penolpenne og tusje, batongprodusenten Slame, Reve og bjørnesaksleverandøren Potevondt AS, Dell Computers, Norsk Vekeblad, Casio, klesprodusenten Thor Steinar Jumpers & Svetters for den mote- og rasebevisste konsument, Nøkken gummiprevensjon for herremanna, Oboi sjokoladedrikka, Riks TV, Santa Maria Taco Products Retail, Laksevåg Horehus og Rekreasjonssenter, Mesta og det farmenes idolikone Kristian Stensen! Ja, det en imponerende kundeliste du har der, Peter. Ja, så imponerende så du kanskje vil handle noen produkter av min lille hjørnesteinsbedrift, Toremann. Kom igjen, lille Toremann, ja. Radioprogrammet ditt trenger litt merch og stash, slik at dere kan gi noe til publikum, enn dere skal. Ja, hør på meg nå, Peter. Jeg lytter øre, jeg er Tore Puss. Jeg lytter med mine små terang øreganger. Altså, vi har ikke behov for tjenester dine, og jeg beklager så mye. Du er en av mine aller flotte sekunder, Toremann. Det er sikkert og visst. Ja, det er merkelig, for jeg har aldri handlet noe av det. Jo, du har handlet meg, du. Nei, jeg har ikke det. Jo, jeg er nesten sikker på at du har handlet meg. Er du helt sikker på at jeg ikke kan friste med et lite luktviskelær med logoen til radioresepsjonen, hva? Eller nøkkelring, eller tapet med bilder av ansiktene deres på? Toremann, stickers, buttons, kapsa, panne, bang, windbreakers, solbriller, en sånn morsom kapshjelm som man kan feste to ølburker på, og så går et sugere ned i munnen på en med logoen til programmet deres på. Den er festlig. Eller sist jeg har fått inn nå, Toremann, en morsomt kukkrus der det står radioresepsjonen på den, og hanken er en kuk. Da så send meg en produktkatalog, så skal jeg kikke på den. Produktkatalog er allerede på vei i posten, Toremann. Jeg merker det nå. Jeg har det på gli. Nei. Jo, jeg har det på kroken nå. Du kommer til å gjennomføre business-transaksjoner med meg i nærmeste fremtid, du. Nei, det tror jeg ikke. Hajo, sann min ord, Toremann, ami. Ja, vi sier takk for i dag, vi bitter. Ja, vi sier takk for i dag, ja. Ha det bra, ja, Toremann. Ha det bra. Legg på. Legg på du, Toremann. Nei, legg på du. Du må legge på først. Legg på du, så legger jeg på. Ha det bra. Jeg hater deg, jeg elsker deg, Toremann, ha det.